Fredrikke Marie Kvam kom tett på den offisielle politiske makten i Norge. Korridorenes dronning ble hun kalt. Selv om hun ikke selv satt på Stortinget, påvirket hun det som skjedde der. Vi møter henne i 1905. Du er i godt humør i dag, Fredrikke Marie Kvam. Ja, det er jeg. Jeg kommer rett fra Stortinget, hvor vi har hatt en høytidelig overlevering av 280.000 underskrifter. Ja. Så dette er en gledensdag, ja. Hva slags underskrifter er det? Jo, da jeg fikk høre at Stortinget hadde tenkt å holde en folkeavstemning om unionsoppløsningen, så sendte jeg et telegram til stortingspresidenten, hvor jeg skrev at i denne anledning så forventer jeg at norske kvinner også må regnes blant borgerne. Her står det jo Stortinget fritt å bestemme, var nå min tanke. Men svaret var negativt. Vi kvinner skulle ikke regnes med denne gangen heller, nei. Så da tenkte jeg at da får vi gjøre noe selv. Fredrikke Marie Kvam fikk i stand en underskriftsaksjon som skulle få stor betydning for kravet om stemmerett. Fra hele landet, fra alle samfunnslag, ble det samlet inn underskrifter fra kvinner som ville støtte unionsoppløsningen. Underskriftsaksjonen var en protest mot at kvinner ikke fikk delta i folkeavstemningen. Men samtidig var det også en tydelig beskjed til mennene ved makten om at kvinnenes stemmer ikke var noe å være redd for. Underskriftsaksjonen viste jo at de mente det samme som mennene. Men hva er det egentlig dere har bevist? Jo, nå har vi nå bevist en gang for alle at det er ikke bare noen få damer i Kristiania-kretsen som interesserer seg for politikk. Fredrikke vokste opp i Steinkjær i et gjestfritt hjem der de var opptatt av politikk. De voksne snakket om Norges selvstendighet og kamp for frihet. Da broren min og jeg var små, da ville vi bli soldater og slåss for Norge. Men jeg fikk jo høre det at det kunne jeg ikke, fordi jeg var jente. Og etter hvert som jeg vokste til, da, så var det jo flere og flere ting som jeg ikke kunne gjøre, og som ikke passet seg fordi jeg var jente. For barn av borgerskapet var det vanlig med hjemmeundervisning. Også Fredrikke fikk sin egen huslærer. Han het Ole Anton Kvam. Ja, vent litt grann. Skal se. En sånn Dahl Lindsen. Vi var jo hemmelig forlovet. Ingen skulle vite om det først. Men i 1865, da ble vi gift. Og da var jeg 22, og Anton var 30. Og det har jeg aldri angret på, nei. Han har alltid vært en sterk støtte for meg, og en stor inspirator, særlig i politikken. Ole Anton Kvam var jurist og politiker. Påvirket av Fredrikke, var han den første i Norge som tok opp at også kvinner måtte få allmenn stemmerett. Tidlig i ekteskapet ble han valgt inn på Stortinget, og når barna ble større, flyttet Fredrikke etter ham til Kristiania. Men du er jo ikke på Stortinget. Hvordan klarer du å holde deg orientert? Jo, jeg leser aviser og alle stortingsreferater, og jeg følger med på mange stortingsdebatter. Fra galleriet da, selvfølgelig. Jo, Anton og jeg har jo ofte selskaper, og da sørger jeg for å få sagt desto mer. Og sånn sett har det også mye for seg å snakke med stortingsmennenes fruer. Fredrikke var også en av de aller første kvinnene som talte i en offentlig forsamling. For så sant vi alle kvinner fylkes under stemmerettsfanen, vil det stå en uovervinnelig hær. Og da vil vi kvinner, med eller mot mannens vilje, vinne vår rett. Fredrikke var aktiv i organisasjonslivet i 40 år. Jo, i øyeblikket så er jeg leder i Norske Kvinners Nasjonalråd, i Landskvinnestemmerettsforeningen og i Sanitetsforeningen. Det er jo viktig at kvinner deltar i samfunnslivet. Det er jo klart at vi skal inn i politikken. Fredrikke Marie Kvam var svært kreativ innen helse- og sosialfeltet, og startet opp en rekke tilbud for kvinner og barn. Hva håper du å bli husket for om 100 år? 100 år? Nei, jeg vet ikke om jeg bryr meg om å bli husket om 100 år, men disse underskriftene, de kan godt bli husket, ja. Og så håper jeg at om 100 år så har menn og kvinner de samme rettighetene.